Nå, Adolf, hvordan har du det med deg selv i dag? Jeg føler meg litt opphisset, Dr. Dulf. Hvis noen hadde fortalt meg at det skulle hjelpe å snakke med en psykolog, så hadde jeg vel bare ledd av dem. Men i dag, så må jeg faktisk innrømme at det har hjulpet. Det gjør meg glad. Mange mennesker er skeptiske til psykologer, ofte med god grunn, men enkelte ganger kan det hjelpe. Ja, det har i hvert fall hjulpet meg. Jeg har fått en enorm selvtillit. Når jeg er sammen med andre mennesker, så føler jeg at jeg er best. Så du er ikke genert lenger? Nei, du kan ikke si det akkurat. Og det beste av alt, Dr. Dulf, jeg har invadert Polen. Det må jeg si. Du har virkelig gjort fremskritt. Ja, det er virkelig fantastisk med så mye selvtillit. Det er en herlig følelse å eie et eget land. Det er en sånn herlig følelse av makt. Ja, selvtillit er jo en fantastisk ting. Jeg sa jo at jeg skulle bygge opp selvtilliten din. Ja, du sa det, Dr. Dulf. Men det er et annet land også, Dr. Dulf. England. Jeg har lyst på England også. Det er helt naturlig, Adolf. Når du først har fått ett land, så vil du gjerne ha ett til. Det er helt naturlig, det. Men det er bare en hake med det, Dr. Dulf. Engelskmennene er ikke enige med meg. Nei, men det er også naturlig. Engelskmennene er glade i landet sitt, og plutselig så er du der og vil overta det. Det liker de ikke, men du må ikke se på det som et nederlag. Det er helt naturlig. Ja, men jeg tror ikke de liker meg, Dr. Dulf. De har til og med truet med å skyte meg. Nå, hvor har det blitt av selvtilliten din nå? Prøv å sette deg i engelskmennes sted. De har vært på jobben hele dagen, de er trøtte og slitne, og plutselig så er du der og vi overtar landet deres. Det er ikke så rart at de ikke liker det. Du må ikke se på det som et nederlag. Det er helt naturlig. Ja, men når noen fornekter meg på den måten, Dr. Dulf, så får jeg bare lyst til å skyte dem. Jeg forstår det, jeg forstår det. Du er en kjekk mann i din beste alder som ønsker å invadere et land. Men de som bor der er ikke enige, og det gjør deg sint, men det er helt naturlig. Men det er ikke bare engelskmennene, Dr. Dulf. Jeg har lyst til å ta livet av alle mennesker. Alle mennesker som er smartere enn meg. Jeg kan ikke fordra at noen er smartere enn meg, Dr. Dulf. Selvfølgelig kan du ikke det. Og du liker å ta livet av dem, det er bare fordi du ønsker å manifestere hvem som er sterkest. Ja, men Dr. Dulf, skjønner du ikke det? Skjønner du ikke det at det er ikke bare engelskmennene? Jeg vil ta livet av alle mennesker. Absolutt alle mennesker som ikke er meg underlegen. Jeg vil ta livet av deg også, Dr. Dulf. Jeg vil ta livet av deg også. Selvfølgelig vil du det. For ved å ta livet av meg, så eliminerer du en av de du er sjalu på. Det er helt naturlig, det er. Du tror du er så forbannet logisk. Du er så smart, Dr. Dulf, at jeg tror jeg dreper deg her og nå. Adolf, dette kommer veldig ubeleilig da. Jeg har en annen pasient 14.30 og en etter det. Du tror ikke du kan komme tilbake igjen i morgen tidlig? Jo vel. Når da? Ja, skal vi si 8:30? Ok, 8:30 da. Flott, Adolf. Og Adolf, går alt bra i morgen, så tror jeg kanskje du slipper å komme tilbake hit mer etter det.